Ja. Yep. Da tar vi premieutdeling. Ungdom gutter pluss 87. Ungdom gutter pluss 87. Fra Frontline Academy Drammen. Håkon Flesaker Kristiansen. Gå til pallen. Pallen. Nummer 2. Fra Narvik BJJ. Benjamin Madsen. Benjamin Madsen, gå til pallen. Nummer 3 fra RGA Oslo, Abubakar Maguamem. Abubakar Maguamem, gå til pallen. Nummer 3. Wellington, du klar til premie? Erling Volden, Erling Volden til matte 3. Han her. Bra, bra. Ellers nå så skal jeg henge opp de siste listene og tidsskjema. Siste listene og tidsskjema, så for dere som godt har lurt på det, kan gå og se hva hvert øyeblikk. Thank you.